Hei så folkens, hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så tenkte jeg at vi skulle spille litt i GTA Online. Jeg skal bare vise dere bilene mine i full fart. Så ja. Jeg måtte starte på nytt, så ja, fordi jeg låner bort den andre brukeren min. Så jeg skal bare vise fra bilene som jeg har med kamera nå da. Og forhåpentligvis så liker dere videoen. Så her har dere da meg. This is me, my friends. Jeg må ringe etter mechanic. Så skal jeg finne fram favorittbilen min. Eller jeg skal sende dere favoritt. Jeg skal vise dere favorittbilen min da. Og det er Jester Classic. Så ja. Her sånn. Har dere da min favorittbil. Jeg vet ikke hvorfor dette er min favorittbil. Jeg bare liker den veldig, veldig godt. Det er eneste grunnen. Og så er den veldig komfortabel å kjøre. Grei å drifte med. Og så videre og så videre. Og så har jeg, akkurat nå kommer jeg til å vise dere liksom det jeg kaller The White Garage. Fordi at den skal bare være fylt med hvite biler med eventuelt livery da, sånn som jeg har på den her. Og det er penthouse-garasjen min, og der skal jeg egentlig nesten bare ha superbiler. Eller sportsbiler da. Så jeg skal vise dere den garasjen nå. Og så skal vi dra opp til selve huset mitt. Og så skal jeg vise de to bilene jeg har stående der da. Jeg har ikke så veldig mange biler akkurat nå. Og så må dere si til meg hvis dere vil se mer i GTA og alt det greiene der. Og så, ja. Det er vel egentlig det, for så vidt. Jeg vurderer egentlig også å lage en GTA Online-serie da, der jeg bare driver og kødder rundt og gjør mye faenskap, for å si det sånn. For å prøve å komme meg litt tilbake igjen da, til YouTube og redigering og alt den bullshitten der da. That is my plan, my friends. Så ja. Her har vi nå den garasjen. Dette er da min favorittbil, Jester Classic. Og så nummer to på lista mi på favoritten. Det er den bilen her. Den er jeg usikker på hva heter egentlig. Men forløpig nå så er det bare tre av de bilene som står her sånn nå. Tre av de seks som står her nå. Som i det hele tatt er gjort noe med da. Og det er den. Den der har jeg gjort noe med. Jeg har oppgradert motoren og alt det greiene der. Den her har jeg gjort akkurat det samme på. Oppgradert motoren og alt det greiene der. Og det samme har jeg gjort med den her. Så akkurat nå så gjenstår det bare de tre bilene her da. Og jeg har vel nesten 20 mil. Så jeg tror kanskje det skal gå greit å oppgradere en bil til og fikse litt rundt på den. Så jeg tenker vi tar den bilen her nå. Og så oppgraderer vi den. Og så jeg kommer ikke til å respray noe annet enn kanskje gjøre bilene matte da, for jeg liker å ha bilene mine matte, jeg vet ikke hvorfor, men jeg bare liker det. Og så er jeg en av de noobsa da, som ikke kan mappe utenat. Men det er bare sånn typisk med ID da. Så. Men bilen her var jo også egentlig relativt komfortabel også å kjøre, skal jeg være helt ærlig. Men jeg likte ikke helt det her, om jeg kan kalle det der et spoiler i det store og hele, jeg likte det ikke. De må bort. Det sier seg selv. Også på de sportsbilene her så tror jeg ikke jeg skal ha noe neon lights også under bilen da. Det tviler jeg veldig sterkt på, en grunn. Men det finner vi ut av da. Men det har jeg ikke gjort på noen av de andre enda, bortsett fra Jester Classic'en. Fordi den hører det hjemme på, spør du meg da. Men jeg synes ikke med sånne sportsbiler som det her at det hører hjemme på det da. Hvis dere skjønner godt hva jeg mener, regner jeg med. Åh, fuck, jeg holdt på å kjøre forbi. Like this. Ok. Så kjører jeg inn her. Hvor mye penger er det jeg har egentlig? Tror jeg har litt grann. Jeg er litt usikker faktisk. Jeg har 20 mil pluss 50 000 i cash da. Så
Breaks må makses ut. Jeg må ha maks med arm og rev. Engine fullt. Exhaust. Jeg er veldig glad i exhausten. Der, så jeg bruker den. Lights, headlights, Exion lights. Åssen livery er det egentlig, den bilen her? Det er egentlig noe jeg har lurt litt på. Jeg likte en grunn det der. Samtidig så tror jeg kanskje det er der. Fy faen, det der ble egentlig fint. Passa bra med hvit farge nå. Ja, det blei faktisk den. Ja, det blei den. Sånn. Nei, jeg gidder ikke gjøre den der matt. Skirts, primary skirts, like these. Spoiler. Hvis jeg skal gjøre noe, så blir det vel eventuelt en sånn en. Litt usikker, men... For jeg liker ikke å ha sånne massive greier på. Ja, da blir det den, faktisk. Sånn. Transmission. Den må på max. Turboen. Absolutt. Wheels, tire. Tire enchantment, bulletproof tires. Sånn som det, windows. Vi må ha det på limo, selvfølgelig. Og så, der er bilen her ferdig. Foreløpig, i hvert fall. Jeg vet ikke om jeg vil gjøre noe mer på det, skal jeg være helt ærlig. Nå bare gjør det simpelt. Jeg liker jo veldig godt sånn som den bilen her ser ut nå, da. Fy flate. Jeg skal bare kjøre litt rundt med den og se hvordan den føles ny. Ja, den føles faktisk litt deilig. Sorry for litt lag, altså. Det er bare det at jeg har ikke sånn voldsomt mye RAM, så det blir liksom... OBS kjører en del, bruker en del RAM når jeg recorder, og det samme gjør GTA, så beklager for det. Okidoki. Jeg tenker vi stikker tilbake inn til kasinoet, og så parkerer den bilen her. Og altså gjerne stem. På hvem av bilene dere synes er bøsast, og gi meg noen idé på hvem biler jeg burde kjøpe og alt det greiene der. Og så... Faen, jeg tror GTA snart krasjer, altså. Ja, samme faen. Penthouse garage. Den bilen der ble slick. I like this car. Den ble jo satans fin, da. Jeg tror kanskje dette er andreplass min på favorittbil akkurat nå, altså. Fy flate. Den liveren passet jævlig godt på den bilen, skal jeg være helt ærlig. Ja. Så jeg skulle jo egentlig vise dere det her, og så må jeg vise dere den andre garasjen min her, da. Setter vi oss inn i den bilen her. Der har jeg ikke så veldig mye interessant. Jeg har... den spin the wheel bilen som er ute nå da, akkurat. Fitte, der kommer en stor leg spike. Sånn. Så må vi opp hit. Noe som det. Nå skal jeg vise dere den andre bilen her. Nei, de to andre bilene er jo da. Sånn. Altså, den ene er den Casino Spin the Wheel-bilen, som jeg sa i sted. Den andre er... det er en eller annen classic. Classic car det også. Det er... fy faen, la meg tenke litt da. Det er... hvorfor kan jeg ikke navne på det akkurat nå? Det irriterte meg faktisk litt. For det er en av mine favorittbiler, faktisk. Og jeg liker bare å kalle det rånebil, altså. Skal jeg være helt ærlig. Den er blodsinka, jo. La meg tenke. Hva heter den igjen, da? Det irriterer meg maks at ikke jeg kom på hva den heter, skal jeg være helt ærlig.
Sultan Classic er det. Sultan Classic. Det er det der. Der har vi Sultan Classic'en, vet du. Jeg liker den. Og her har vi den bilen som var på, som er på spin the wheel greia nå på kasino. Jeg vant den der. Den er også deilig å kjøre. Men liksom, ja. Begge de to bilene her er også oppgradert. Den her er kanskje litt mer oppgradert enn den her, for den her har jeg bare stått og kjøpt turbo til, på en måte. Det har jeg ikke gjort med den. Jo, det har jeg gjort med den. Og så har jeg i tillegg fått oppgradert motoren på den, senka den, og så videre og så videre. Jeg har ikke gjort så veldig mye mer enn å bare sette på en turbo på den her. Annet enn eksosanlegget, da, selvfølgelig. Det òg. Og den er også senka, da. Jeg skal jo helst egentlig ha blodsenka biler. Det er det jeg liker å ha. Så jeg beklager hvis denne videoen her ble litt sånn kjedelig, men jeg måtte bare prøve å recorde en video for en gangs skyld, for jeg har ikke gjort det på evigheter. Det nærmer seg vel egentlig snart et år sia. Skal jeg være helt ærlig. Men med det så vil jeg egentlig gjerne si tusen hjertelig takk for at dere så på. Håper dere likte. Gjerne kommenter, lik og abonner hvis ikke dere allerede har gjort det. Og så snakkes vi i neste video. Forhåpentligvis så blir det en GTA-video. Hva vet jeg, kommer an på om den videoen her blir bra eller ikke. Så snakkes vi i neste video. Ha det bra.